som holder på å rebygge og skal etablere seg forhåpentligvis I toppen igjen I norsk kvinnefotball. Absolutt, det spennende. Guro Bergsson og Heidi Ellingsen, begge ute med skade. Det jo to stykker som har vært I stadelveren til Stabæk hele sesongen, og det merker Stabæk helt sikkert at de ikke på banen. Der får Røa også denne gangen et veldig tidlig mål. Det var førre Stabæk-spiller Ine Skev som skårer det målet. Ja, hva de sier, det av sine egne man skal ha det. Ja. Ja, da fikk Røa en fantastisk start på kampen før to minutter var spilt. Abel og Hedder lett unna. Kommer Stabæk igjen, et langskudd. Ja, det faktisk blir satt litt på prøve der, Odden, men den går I tverliggjern og har kontroll. Oi, meget stor sjanse til Røa. Først rett I muren, så et nytt skudd, og så går den I en stabelspiller, og så blir... avslutning, men over målet til Hjelmseth. Der en grusom feil I forsvaret, og så blir Gudmundsdottir spilt igjennom av en stabelspiller og som rundekeeper og skårer og da det vel kun snakk om sekunder der blåser dommeren av og hjemmelaget selvfølgelig veldig, veldig fornøyd og så det en skuffet blå gjeng som tar turen tilbake til Madre og de synes kanskje de hadde fortjent noe bedre etter andre gang